Skal se litt grann på hvordan man kan lage seg en app eller et spill på code.morg. Du må være medlem for å kunne gjøre det her. Det nødt ikke å gå inn der og ikke være logget inn. Så det du gjør da, det å trykke på Project Gallery her oppe. Og da kommer du inn på ting du kan lage mer fritt. Og det er flere ting du kan gjøre her. Her nede er noen sånne opplæringssnutter som består av flere sånne små økter som du kan jobbe deg gjennom for å lære deg de forskjellige typene med programmering her. Den eneste jeg egentlig selv har brukt noe særlig, det er du ser det står lag en app her, og så står det lag en app der, og så videre. Det er den andre av de her to, der det står lag en app. Så hvis man trykker på den, så får man opp det her. Nå har jeg begynt på en app her inne, men jeg kan fjerne de tingene som er her. Bare trekke den, og så du ser at det er søppelbøtta der igjen. Det som gjør det her litt vanskelig i begynnelsen, er at du har så mange ting du kan velge mellom å gjøre. Det er det første. Det andre er at de stikkordene her for hva du kan gjøre dem, er på engelsk akkurat her, selv om det går over til norsk når du trykker på actions der. Så av de her actionsene så finnes det veldig mange forskjellige ting. Mange, mange flere enn vi har vært borte i når vi drev med den enkle kursprogrammeringen. Hvis jeg skal få plassert en figur inni her, så kan jeg bruke denne kommandoen Sett figur. Så kan jeg velge hva slags nummer det skal være på den. Og hvis jeg setter figur 1 til bildet av en heks, så skal du få se hva som skjer. Når den kjører, så kommer heksa frem. Og så kan vi... Det er klart du kan jo velge at figur nummer 1 skal være noe annet enn en heks. Og da trykker du bare her borte, sant? Så det kan jo være et kattebilde. Så ser du at de er animert fra starten. Fortsatt på actions, altså handlinger. Jeg kan endre bakgrunnen, hvordan bakgrunnen ser ut. Vi kan sette den til hule først, altså nullstille og prøve. Og det er det den er. Sånn standard. Jeg kan sette den til idrettsplass. Så ser du at det blir, det var jo ikke akkurat en idrettsplass, det er jo bare en parkett der, men... Vinter. Det er bare noen bakgrunnsbilder som er standard her, som ligger inne. Actions igjen. Flytt figur opp eller ned og ditt og datt. Sett figur fart. Vent så og så mange sekunder. Figuren kan si noen ting. Vi kan prøve å få alle katter til å vandre. Få alle katt til å vandre. Så vi ser hva som skjer. Da begynner den å vandre rundt helt tilfeldig her. En typisk spilloppførsel. Sett figur 2. Litt sånn, det var litt unødvendig. Vi kan sette figur nummer 2. Skrive en 2 der. Også til en katt. Og så hiver vi den inn her. Da vil det dukke opp to katter som går i tilfeldige retninger.
pratet om. Etter hvert som du utforsker det her, så oppdager du at det er egentlig bare fantasien som setter grensene for hva du kan få til her. Jeg skal ta nu og så hive opp en heks, trykke på action, sette figur 1. Det her skal ikke være figur 1, det skal være figur 3. Bilde av en heks, og den setter bak kattevandringen, og så under heksa så står det, få hver heks til å jage figur nummer 1, altså den første katta. La oss se hva som skjer. Ja, der ser du den prøver å fære etter den ene katta, men ikke etter den andre. Den prøver å gå etter hver. Og så kan vi få hver katt, ikke heks, få hver katt til å rømme fra figur nummer 3. Så alle katter vil prøve å rømme fra heksa. Gjør. Oi. Den prøver å ta den der katta, men den katta prøver å rømme fra den. Så det blir jo ikke noe spill ut av det her, men du ser nå litt hva man kan få til å skje mer eller mindre av seg selv. Man kan også lære seg hvordan man styrer figurer. Det man styrer figurer med, det kan jo være enten musepekeren eller piltastene på et tastatur. Så, men det her får være nok for introduksjon. På slutten her så skal jeg vise et veldig enkelt spill som jeg lagde i forrige uka. Så det skal vi se på etterpå. Så etter hvert som du lager sånne spill og sånt, så lagres det i prosjektlista di. Her står det Public Gallery, betyr at den er offentlig. Hvem som helst kan egentlig endre den her. Og jeg lagde da ferdig en liten app etter noen, ja, kanskje en time eller to, som heter Fang Heksa, som står der. Og den åpner nå. Veldig enkelt spill. Men det viser litt hva du kan. Du ser det ganske mange linjer med koden gjennom her for å få til et veldig, veldig enkelt spill. Så for å se hva det spillet går ut på, så kan jeg trykke kjør der. Zombie mot heks, fang 10 hekser. Her daler zombien ned. Da blir den sur, fordi nå har det kommet til heks der. Så hvis jeg nå bruker piltastene på tastaturet, så kan jeg styre zombien og prøve å ta heksen. Får jeg 100 poeng. Altså, ups, der tok jeg den i ny heks. Nå har jeg tatt 3, der får 300 poeng. 400, 500 og 600. 700. Og 800, 900 og 1000. Der vant jeg. Som du ser så ble zombien til en blekksprut, og så ble bakgrunnen til verdensrommet. Så det er det spillet går ut på. Det var et veldig kort og veldig enkelt spill. Så hvis jeg nå trykker nullstill og kjører det på nytt, så vil du se akkurat samme spill. Det går fint an å lage seg spill på Go.no. Det jeg ikke har sett på til nå, det er hvordan man kan få de her spillene over på en mobil. Altså.
La oss si at du skal gå til en plass og så laste ned det her spillet her. Det vet jeg ikke enda hvordan man gjør. Men happy coding kids, kanskje dere finner ut av det.